Nå har Biff og Chili tenkt å prøve ting de aldri har drevet med før. Er du amatør, så er du amatør, liksom. Se på den, ja. Ok, så på høsten her, så skaffet både Tor Egil og Petteren seg terrengsykler. Tor Egil en aldrende XL 600 og Petteren en Transalp. Så gjennom vinteren så har jeg gått og hoppet at det skulle dukke opp noe, skaffe meg noen muligheter. Så her nå når våren dukket opp, så dukket det opp også en mulighet, og da var det jo bare å slå til. Så det jeg tenkte vi kunne gjøre nå, er jo å få sett på den. Så det tenkte jeg du skulle få være med på ned og se på nygammel anskaffelser som står i garasjen her nå. Den kom med transport, så det var ikke noe filming av at vi var og hentet den. Og her har vi den. Her. 1994 Honda Transalp. Det er planen å prøve å lære seg å kjøre litt grus. Og det er behov for litt sånn kjærleik. Så det tenkte jeg skulle sette i gang med nå. Da kan jeg jo få være med som flue på veggen, for eksempel. Det der boksene der, de plukker jeg av. Og så tenker jeg legge dem ut på Finn, og så får vi se om det er noen som har bruk for dem. Et par ting jeg oppdaget når jeg prøvekjørte den i går etter å ha liksom vasket og stelt den litt, er at den har treghet i et av hjulene. Så akkurat som jeg bremsa, og her kjente jeg bremseskiva foran var varm. Så nå skal jeg ta litt kontroll på det. Framhjulet henger i hvert fall greit på det, nesten så ikke jeg klarer å komme meg inn i kaliperen her. Jeg tror jeg begynner med å ta en kikk opp i reservoaret der, altså se hvordan det står til med bremseveska der. Oi, den var gammel, ja. Den så litt sliten ut, eller? Det der, det kan bli litt arbeid, det. Ja, de stemplene her, de tror jeg sitter såpass godt der at ender vel bare med om å skru av banjoen her, og så ja, skal vi bytte bremseveske uansett, så da blir det som blir løsningen. Her folkens tenker jeg at det er et poeng å avbryte litt, for jeg burde jo, selvsagt burde jeg ha brukt trykket fra hovedsylinderen, all den tid det fortsatt var bremsevæske i systemet. Men det tenkte jo ikke jeg på. Men det som kommer ut av det er jo uttesting av disse ulike metodene, så du får ta det for det, og så er det jo glade amatører som driver på i egen garasje. Men jeg tror jeg ender opp med et ganske bra tips her, så følg med til slutten, så får du med deg hva som funker og ikke på en fastlåst kaliper. Så hvis en skal komme over det at det er sånne innsunkne pinner som går hele veien gjennom, så er det Umbraco.
Ja, det blir stadig litt bedre. Så får vi se da. Nå tenker jeg at jeg skal bare la den soke bare trekke inn masse olje. Og så se om jeg klarer å løsne stemplene, for egentlig nå så sitter begge fast. Ok, da har vi kjørt den i ultralydvaskeren en tur til, så får vi se om vi får noe fart på det. Jeg lurer på om det liksom hele kaliperen er history, altså. Ja, nå har jeg kjørt på ganske så kraftig med trykkluft der, og det er jo ikke bevegelse på de stemplene i hele tatt. Så nå er jeg skikkelig rådvill om jeg bare skal kjøpe meg en ny kaliper og full pakke på bremsa foran. Ja, det krever litt vurdering. Jeg prøver å kjøre på med enda litt mer olje kanskje, og la den ligge igjen. Ok, dag 3 eller 4 eller hva pokker med bremsekaliperen. Der kom jo olja ut av inni her, men nå har den ligget i 2 netter og 2 dager med olje inni seg, og så har jeg funnet flere metoder, så nå prøver jeg ut først å fortsette med luftgran. Hvis jeg ikke får det løs nå med det, så går vi litt hardere til verks og ser om vi finner en annen metode med å prøve å skru stempelet, sånn at vi får begynt en rotasjon på det for å få det løst. Og det gjelder begge da. Men først så fortsetter vi litt med luft. Nesten ingen bevegelse i hele tatt. Det ser ut som vi må fortsette å skru, altså de har kommet litt lenger ut da. Jeg prøver å dra litt opp samtidig som jeg skrur. Det er jo betydelig lenger opp, nå har den jo kommet et godt stykke ut. Jeg går jo fortsatt rundt og håper at jeg skal berge selve stempelet på begge.
kom den igjen med full kraft. Det var bra. Jeg satt imellom den pappskiva. Men jeg hadde jo håpet at jeg skulle klare å kontrollere det litt bedre. Men er du amatør, så er du amatør, liksom. Se på den, da. Får vi prøve å redde den andre med å skru det ut, da. Her ser man all gummien og dritten som har lagt seg her. Så jeg har skjønt at hvis den får bort alt dette nå, så skal den her være gjenbrukbar, den altså. Både den og den. Så der har du altså. Det ble jo i hvert fall 2 ulike metoder da. Den med å skru ut, med å bruke litt sånn bits og greier inni stempelet her, tror jeg nesten anbefaler den som sånn nødløsning.